Vi skal ha morgendagen nå. Skal den grønne da? Den grønne har jeg ikke, men det har hun som produksjonsleder. Hun har den grønne. Så det, det jeg gjerne at, altså jeg vet jo... Spar meg tissetrengt her borte. Vær så snill, de skal spille nå. Aha, står klar. Hei, vakt her. Det handler om vakt her. Voktor. Kjenner du tante hans, da? Nei, ja. Brommer har vært litt borte. De tante hans til Voktor, ja. Det skjer til frun. Kjekke gutter. Kjekke gutter, ja. Nei, du står her og slutter. Jeg vet ikke hva du skal gjøre. Vi skal synge I Call Your Name. Ja. Skal de synge nå? Så da lar vi dem synge det, så skal vi ta... I call your name. Så sier du det. I call your name. Thank you. Yeah.
som er fortjent. Det ikke bare lørdagspublikummet som har klappet Paul Wachter. Den plata deres har gått forrykende bra. Ja, veldig hyggelig. Ja, det jo hyggelig. Hjelper alle artister å make a change, yes. Og det hadde vi tenkt at vi skulle gi en liten oppmerksomhet da, eller gi litt oppmerksomhet på det. Og det altså platina, 100,000 solgte LP-plater for denne her. Og det altså Warner Music som har gitt ut skiva. Og grunnen til at jeg gir en denne PR'en, det jo ikke vanlige. Det det at den ene får dere der, og dere får hver sin etterpå. Vi kan bare sette av halen nå. Det at den andre her blir, dersom dere går med på det, signert av dere, koster ikke mer enn et navnetrekk, men så blir den gitt til auksjon for innsamlingsaksjon. Og plateselskapet selv har bytt de første 10,000 kroner for denne her, som enhver storkonsern vil kunne henge opp på sin, ikke sant, på sin vegg og vise at de har denne flotte saken her, som da går til, egentlig til Redd Barna. Det har de ikke noe mot på? Det har de ikke noe mot. Nei. Da signerer dere den. Dere visste ikke om det, og det veldig fint at dere tar det så sportet. Samtidig det vanskelig å si nei. Da gjør det det. Så 10,000 bytt for denne her. Ingen noen høyere i kveld. Det ble 10, ja. Nei, men denne burde, den går over til installasjonen. Jeg håper at vaktmesteren kan ta den med over sammen med stolene. Så kan dere ta den også. Så de første 10,000 kjørt. Der håper at den kommer opp i 100,000 av kroner. Like mye penger som plata går i. Takk skal dere ha. Aha. Vi ønsker dere lykke til videre i karrieren. Takk.